Et elektrisk tog. Hæ? Elektrisk tog? Ja, sånn med skiftespor og penser og signalmaster med rødt og grønt lys og lokomotiv og tunnel. Hold kjeft! Nå må vi oppføre oss fornuftig. Det er jeg enig i, altså. Planen har lykkes. Penga ligger her. De er våres. Nå må vi ikke sette alt over styr ved å oppføre oss som idioter. Det sier jeg og du, Kjell. Nå må vi først og fremst tenke på det aller mest nødvendige. Riktig, og det aller nødvendigste nå er ikke å bli oppdaget. Valborg, du åpner. Berit steller opp foran bordet. Egon, rekk meg 53.000, er du snill. 53.000? Ja, men Valborg er... Hold opp, da! Til hva da? Trevlig. Du glemte noe. Hva da? Ja. Lidlig. Smart en klokke. Birger, la deg med en oppfinnelse midt på natta. Du vekker jo lillebror. Og så en liten pikant avsløring. Kjell og Valborg har på et tidspunkt, som enhver kjernefamilie, rundt regnet 3 barn. Men etter hvert blir Basse enerådende. Han er til gjengjeld svært aktiv og moden for alderen. Nei, men jøss. Han skal sikkert bare bort og tisse. Så hyst da, gutt. Eller kanskje han har gjemt en rype borti der? Og skulle de bli litt langfingret, så skal nok lovens arm være enda lenger. God dag, gutten min. Vil du ha en seimann av meg? Og hvordan har din far det da, gutten min? Han er det sikkert som helvete. Vet du hvor han er i øyeblikket? Hvis han ikke er på bussen, så er han sikkert reist til Australia. Vil du ha en seimann til? Har du sett noe til Egon Olsen og Benny? Hvem er det? Vet du ikke hvem Egon Olsen er? Hans målsprengte blære. Nettopp. Han... Mener du han med den sinnsvake skalken? Akkurat, ja. Du, ta hele posen, du. Og Benny? Er det han pappskallen med den rutete jakken og det dumme fliret? Akkurat, ja. Ja. Egon og Benny? Ja. Nei, dem kjenner jeg ikke. Er du sikker på det? Mor, mor! En stygg mann med Simon! Det ble brukt til danske orkestre, og vi skulle altså på bestemte greier skyte. Og vi greide det. Det var utrolig at vi kunne få det til. Jeg sa at det går aldri i verden. Jo, det går. Det går. Og jaggu gikk sikkert. Helt ferdig, ikke sant? Ja, dønn ferdig, alt er i boks. Nei, jeg kan nesten ikke tro det.
kan altså ikke se noe ting mer. Nei. Du har vel bensin på vogna? Nei da, hold og smell av bare kamerat, hva? Full tank, hva? Det var god regel, da. Bensin nok, jeg gitt. Jeg kan nesten ikke tro det. Alt har lykkes. Egon, det fenomenalt at vi har det. Ja, du en kjenni, Egon, og en kunstner. Ja, det var praktfull, du også, Kjell. Helt på sekundet. Ja, vet du selv da. Aldri vært bedre. Ja, og passe. Basse var helt på topp, han også. Ja visst, det er storart da. La dere merke til at det var Hermansen. Ja! Hatter og neser. Vi må ha hatter og neser. Ja, der, Hermansen. Jeg ringer bare for å rapportere at... Sør! Det kommer et tog! Mange hadde nok ønsket et gjensyn med Hermansen i den nye filmen. Men Sverre Vilbergs bortgang gjør at vi må nøye oss med gamle klipp fra den gang den litt nevrotiske politiinspektøren var på evig jakt etter banden. En innsats der Vilberg satte liv og helse på spill. Hei! Stopp! Stans! I kongens navn! Den første Olsen-banden hvor han skulle løpe opp på en... opp i en flyttebil på en lem som hang etter denne flyttebilen, og så skulle Sverre Holm gasse opp og han skulle ha styrtet inn i denne bilen. Problemet var at han styrtet ikke inn, men han falt av lasteplanet og skrubbet seg opp, og dressen hans, den flotte skreddersydde dressen, var jo spjæret og blod rant, og da fikk jeg høre etterpå at jeg var så hissig at jeg satt glad og sta en ny tagning før Sverre stivner. Det er hovedparten av mennesket! Ja, ja! Hør alle de Nei! Hva? Nei! Hva er det igjen? Hva? Nå, du ser! Et øyeblikk skal jeg vise deg.